I dag så heter Venezia. Det må bli kepsen nå. Nå skal jeg ta buss til, det står der, Punta Sabojoni terminalen. Så skal jeg ta båt videre til Venezia. Billetter. Det greier med alle folkene. Det er et sted å stå. Tidens turist ankommet Venezia. Og vakthund for å passe på. Sjekk de tøffene! Wow! Det dere nettopp så nå, det var Canal Grande. Neste bort her. Hei. Pizza tid. Tour de France all the way. Mettas. Så til en kartleser. Jeg skal guide oss fram til en kjedelig butikk. Hundringsfotbollet, faktisk. Noe sånn, Victoria Sikkerhet, eller noe sånt. I hvert fall ikke alene i dag. For at disse jentene her bruker dritlang tid på butikkene. Vi står utenfor og venter. Så vi reiser hjem. Jeg og Torkil og pappa, vi reiser hjem. Dette blir for kjedelig. Da reiste vi fra mamma og Helle. Så
Hvorfor står det i kø? Nå ble det ganske kjekt, Nick, ass. Vi skal reise hjem spesies. Vi har kommet til Union Lido. Og vi måtte følge oss is når vi først var alene. Alexander Kristoff på tredje. Det er gøy. Det er mye 39 seier mange ganger nå. Det kan hjem. Nå sa jeg ha det!